Hallo, Mikkel. Hei, Johan. Dette altså da Mikkel Thommesen fra Seilmagasinet som ringer Johan Pettersen, eieren av redningsskøyta Christiania. Og grunnen til det, foranledningen til det, at vi har i Norge i de siste månedene vært vitne til en gigantisk redningsaksjon av et skip som har sunket. Og uten å dra sammenligningen for langt, så var du selv med på en ganske dramatisk forlis og derpå følgende redningsaksjon i 1997. Kan du fortelle litt om det? Ja, selve forliset var jo 1997, ja. Og redningen, hevingen 1999. Vi var et mannskap på seks, ombord på veteranredning Skøyta Christiania. Skulle seile fra Sørlandet og over til London. Og den første natta, etter at vi hadde reist fra Norge, så fikk vi en kjempelekkasje i en storm i Nordsjøen. Båten forliste og sank der i Norskerella. Og Christiania, det var da en kolinarts redningsskøyte som var bygget i 1895, og som din far sin tid kjøpte og restaurerte fra å være relativt dårlig i stand til å være så nær tipp-topp stand som man kan forvente av en slik båt da det dro på denne turen. Ja, det er riktig. Hun ble regnet som så god som ny da det skjedde. Men det viste seg jo da når vi etter hvert visste hva som var forlisårsaken, at det var noen gamle ukjente ting som vi på det tidspunktet ikke visste om. Men dette var et ganske dramatisk forlis, altså båten sank på relativt kort tid. Dere prøvde å holde den flytende ved pumper, og det kommer også båter til, men det skjønte dere at det ikke gikk. Og båten gikk rett til bunns, og heldigvis var det uten tap av menneskeliv eller personlige skader, men det er ganske dramatisk opplevelse likevel. Ja, det skjedde jo i en storm og høye bølger og skikkelig vær. Men vi hadde radiokontakt med land. Lekkasjen var slik at vi prøvde å holde den flytende og prøvde på det til etter slutt. Men det tok 4 timer fra lekkasjen oppsto til en faktisk sank. Og de 2 siste timene så hadde vi redningshelikopter og redningsskøyte ved siden av oss. Så den hvor vi fortsatt var ombord da, for å prøve å redde båten. Og vi fikk også utstyr, altså pumper, håndapumper, ombord fra låretene fra helikopteret for å prøve å holde den flytende. Men etter 4 timer så måtte vi gi oss da sank hun, og da gikk vi redningslåse og ble heist opp i helikopteret. Og nå vet dere hva som var den direkte årsak til lekkasjen. Det var bevegelse i masten og i skroget rundt kjølutløsningen. Ja, det stemmer. Det var kreftene fra masten ned i båten, og en gammel byggefeil, en original byggefeil med båndstokkene, som er nedre delen av spantene, og den båndstokkene under stormasta, og to til, var ikke slike grodde knær, grodde emner som det skal være, men hvor det var kjøtt, både to biter og kjøtten på midten. Det gjorde at masten ble en file ned på disse, og dyttet båndstokkene, og dermed bordgangene ut fra senter, og det medførte en kjempelekkasje. Men der sto dere altså midt ute i Nordsjøen, dere ble satt ombord på en redningsfartøy, og båten gikk rett til bunns. Trodde dere da at dere skulle kunne få se båten igjen noen gang? Nei, det er sikkert og visst at vi ikke trodde. Det var sikkert triste saker. Denne båten var jo et skolefartøy og et familiefartøy som vi hadde veldig sterkt forhold til. Og en båt som synker på åpent hav, den er borte. Vår kunnskap og slik vi trodde og tenkte da det skjedde. Der forsvinner hun, og da forsvinner hun for alltid, trodde vi. Hva var det som fikk det til å gjøre et forsøk å endre den oppfatningen da?
Det var folk I kollinatormiljø, venner som også har kunskap og jobber med ting I offshore I Nordsjøen, og som sa til oss at den sunket, vi skjønner det 500 meter, men 500 meter I dag, det ikke så mye. Den slags holder man på med I offshore hele tiden, jobber og på det og større dyr, og teknologien finnes for å kunne heve. Hvis båten hel, og hvis man klarer å få til et prosjekt med det riktige folka og utstyret. Men hva ble også et spørsmål å lokalisere båten, for den sank vel ikke rett I vann som et lodd, gjorde den det? Vi hadde en overflateposisjon, og vi visste jo at strømmen går sør over der. Det var en av årsakene til at det var de bølgene det var, bølger mot vind, da havariskjellet. Så vi gjorde beregninger på det og hadde noen utgangspunkt. Og første letingen var da med sonar, med såkalt sidesøkende sonar. En sonar som man senker ned litt over bunnen og som da søker utover. Og på det viset så fikk vi signaler som kunne tyde på at det kunne være Kristiania. Etter det var det leting med ROV. Fikk leide skip, lånt ROV. Et veldig sånn broket, sammensatt utstyr og prosjekt. Men det var jo på en del måter å lete etter nålen I høystaken. Man visste ikke helt, man hadde ikke vært så avansert om man helt visste hvor den ROV-en var I forhold til skipet på overflaten og sånn. Men plutselig satt kabelen som denne ROV-en blir styrt fra og får strøm fra. Den satt fast I noe. Han måtte styre ROV-en tilbake på sin egen kabel. Og så viste at den hadde hektet seg fast I en båt som var Kristiania. Slik fant jeg det. Men derfra til å heve båten var det et stykke... Og man skal vel ikke ha så veldig stor fantasi for å tenke seg det at en sånn redningsaksjon ville koste mye mer enn erstatningsverdien av en slik båt. Hvordan kom dere I gang med det? Var forsikringsselskapet opptatt av å redde båten? Nei, forsikringsselskapet var ikke opptatt av det. De avskrev den og regnet med at den slags tanke var mye mer kostbar enn båtens verdi. Og det ville det jo vært også, og det ville vært umulig å få gjennomført og hevet denne båten, hadde det ikke vært for at vi fant et firma, et selskap som jobbet I Nordsjøen, hadde utstyret, hadde folka, og som syntes at dette var så morsomt og så viktig at de ville gjøre det som en støtteaksjon, som et filantropisk prosjekt. Det som gjorde det mulig. Så må nesten si hvem det var, for det var jo en generøs gest fra et sånt selskap. Til de grader, det vi dem evige takknemlige for. Og dette var selskapet, rederiet, Stolt Comex Seaway, det senere Stolt Offshore, og var det et selskap som Jakob Stolt-Nielsen hadde eierskapet I. Vi gikk inn for å redde Kristiania. Hvordan la de opp redningsarbeidet da? Det var jo ikke et kommersielt prosjekt, så det måtte skje når de ikke hadde noe annet av sine vanlige oppdrag å gjøre. De hadde det stort sett travelt, så det tok halvannet år før de fikk et vindu I programmet sitt, hvor de kunne dra ut og gjøre dette. Da ble jo gjort masse tekniske forberedelser, alt som var med kjettinger, kroker, beregninger for selve festanordningen og sånt, lå gjort og lå lenge klar, og så ventet de bare på det vinduet som gjorde at de kunne dra ut. Med deres oppdrag og kombinert med været selvfølgelig. Det tok da fram til mai 1999 før det klaffet, men da klaffet det skikkelig. Men betød det at den lange perioden hvor båten lå på 500 meters dyp, at det forringet skroget på noe vis? Vi håpet at det ikke spilte noen rolle. På mange måter stemte det, men det var vel et stort unntak, og det var at det viste seg at det var perlemark der nede.
så en del av båten var veldig, veldig sterkt angrepet og stift av perlemark. Og det klart det en akselererende effekt hvor tiden spiller en rolle. Så hadde det tatt betydelig lengre tid enn det faktisk gjorde, så hadde det kanskje ikke vært så veldig mye å hente opp igjen. Så hentet dere båten, og hvor lang tid tok selve redningsaksjonen da? Båten gikk ut til Haugesund, og så rett ut i avaristedet, som da var cirka 15 mil sør om Mandal. Der begynte man da hele operasjonen med å sende med ROV-er, feste, settinger og så videre. Og fra man begynte med det til man var ved overflaten, var omtrent et drøyt døgn, så vidt jeg husker. Og så var det en transportetappe inn til Mandal etterpå da. Jeg tror det var omtrent 3 døgn fra Sive Kingfisher forlot Haugesund til vi var tilbake i Mandal med Kristiania. Og den prosessen den foregikk uten at det var dykkere, slik at alt det robotstyrt med stropper og kjettinger og alt ned på 500 meters dyp og hentet båten. Hvordan gikk det? Det må vel ha stått litt nede i hjørnet der, var ikke så lett å komme til. Ja, hun sto på sjøbunnen i gjørma, omtrent akkurat sånn som hun vanligvis ligger på overflaten, på sjøoverflaten, når det er ting her som du skal. Så man hadde ikke tilgang under båten på noe vis. Løsningen var et kjettingskrev som gikk foran stevnen, foran bauen, så langt ned man hadde tilgang, og akter tilsvarende så langt man hadde tilgang. Og så ble disse to kjettingskrevene koblet sammen på hver sin side av skipet. Og så ble det koblet opp, og så hevet man med vaier fra overflaten. Vi var redde for at den skulle sitte skikkelig tugget ned i hjørna, men det var faktisk ikke noe problem. Den løsnet heldigvis lett fra bunnen. Og da båten kom til overflaten, så var både faren din og du og noen av brødrene dine til stede og fulgte med på det. Ja, det stemmer. Der var vi alle sammen ombord. Og flere av de gode hjelperne våre fra koordinatsyklubben også, som da hjulpet til hele veien med både teknisk og annen ekspertise og hjelp. Så vi var en fin liten gjeng som ble veldig glad når Kristiania brøt overflaten etter 2 år der nede. Ja, var det et emosjonelt øyeblikk for dere? Ja, til de grader. Det var jo både båten i seg selv og all historien, og så var det jo alt arbeidet som hadde gått inn i dette samtidig. Og samtidig sånn overveldet av beundring for det arbeidet som Sive Kingfisher og Solkonex gjorde. De var så proffe. Dette gikk så, ja, det var jo problemer underveis, så måten de klarte å løse det på, der nede på 500 meters dyp, at for eksempel en detalj som hadde å gjøre med at en bolt falt ut av en sjakkel. De trodde at det var helt umulig, og at alt må starte på nytt igjen og ta det opp på land, nei, opp på overflaten, og koble det sammen igjen og sånt på. Det ville bli mange timers utsettelse. Men sannelig der nede på sjøbunnen så klarte roboten, da robotoperatøren, å skru en bolt i en sjakkel der nede og sette den sprinten som skulle sikre det, som bare var noen millimeter tikk. Ja, det var liksom presisjonsarbeid til fingerspissene, som var utrolig imponerende. I tillegg til det at vi faktisk fikk båten opp og tilbake. Men dette var jo bare første etappe av det som skulle bli en enda lengre reise, fordi da redningen var gjennomført, så ble båten plassert på en kai i Mandal, og så skulle de rydde opp og se hva som var mulig å ha videre av utstyr. Blant annet seilene, hva slags stand var de i? Seilene var veldig skitne. Men det så ut som det kunne være greit under, og vi tenkte at vi får prøve.
Og så fraktet vi dem til Vidars vatt og renseri ned på Grønland I Oslo, hvor de hadde kjempemaskiner som kunne håndtere store seil. Og ja, der var de gjennom sine programmer, og ble hentet ut og tørket, og var like fine. Vi seilte med, ja, noen av de seilene bruker vi faktisk fremdeles den dag I dag. Mange 20 år når det blir etterpå. Men vi hadde klart, det var en av de tingene som hadde klart hele eventyret, tror jeg, da. Og rigg og tøvverk da, stående og løpende rigg? Stående rigg måtte skiftes. Mast og bommer og sånt måtte skiftes, fordi det var gått perlemark I dem. Og dette jo dessuten ting man ikke kan ta noe, det kan ikke og skal ikke knekke på det gjerne tidspunktet. Så stående rigg måtte vi bytte og lage nytt. Mens løpende rigg, så var det en del tauverk og slik som vi brukte en god stund etterpå. Så måtte dere selvfølgelig skifte ut alt teknisk utstyr, motor og elektronikk og ledninger og alt sånt? Ja, ja. Alt sånt måtte jo gå. Bortsett fra en viktig bit som kunne bli, var propellanlegget. Det hadde holdt seg. Der det jo ikke liksom, ja, olje og forbrenning og sånt noe. Bare tungt metall og gris og omdreininger og slik. Så det kunne bli. Men ja, motor, strømanlegg og så videre måtte skiftes i sin helhet. Når man står over et sånt prosjekt, så det jo selvfølgelig båtens tekniske verdi, som må veies mot affeksjonsverdien. Hvor stor rolle spilte affeksjonsverdien I det arbeidet som dere påtok dere da? Nei, en så stor del som vi kunne. Altså, vi ønsket jo å bevare mest mulig av den gamle Christiania. Samtidig så ja, må det veies mot sikkerhet og funksjon. Så vi byttet det som vi av ja, teknisk sikkerhetsmessige grunner måtte bytte. Og så lagde vi, reparerte, skiftet ut ting som trengtes det. Men vi prøver jo å gjøre mest mulig i tråd med, eller på samme måten som det ble gjort på disse redningsskøytene I gamle dager. Hvor lenge hadde familien Pedersen eid båten da? Det var siden 77. Så 20 år hadde Christiania vært hos oss. Var moren og faren vår som da kjøpte båten I 77, mens vi sønnene var unger eller ungdommer. Må jo innskyte at eieren var da Carl Emil Pedersen, som sammen med Erling Brunborg I sin tid gjennomførte jorden rundt Stalassen med runde, og som I mange år da var familiebåten til din familie, og som dessverre da ble skrudd ned I isen på en tur til Grønland. Og da kom faren din over Christiania, som ble restaurert, og som vi har hørt, da har den historien. Men så lå den altså da I Mandal, og så skulle dere reparere den. Hvordan gjorde det? Var det noen båtbyggere som hadde kunnskap og ork til å gå I gang med sånt prosjekt? Ja, absolutt. Vi hadde jo en god forbindelse gjennom mange år med Hansen Arntzen I Brevik, som både reparerer og restaurerer båter av alle mulige slag på den tiden. Og de hadde jo da restaurert Christiania da foreldrene våre da kjøpte den I 1970. Vi kjente også båten godt. Så Christiania ble satt på en kystfrakter og frakta fra Mandal og til Brevik og satt inn på skipen der. Og hvor lang tid tok den på restaureringsarbeidet I Brevik da? Ganske nøyaktig ett år. Målet ble fort at hun skulle kunne seile til 75-dagen til faren vår, til Carl Emil senior. Og det, ja, det var målet, og det klarte vi så vidt. Men da hadde båten skiftet eier, forstår jeg.
Ja, som formelt sett så hadde den faktisk det. Det var jo da det var jo foreldrene våre, mor Tori og far Karl Emil, som eide båten fra 77 til hun forliste. Mens hun sto der, så kjøpte vi denne båten for 1 krone hver, og vi kunne jo da være fornøyde med at vi kjøpte båten på bunn. Og da tok det 4 år før den var i full stand igjen. Og siden har den vært i familiens eie, og det har vært gjenstand for familieferier for deg og brødrene dine, og vel også faren din så lenge han levet. Absolutt. Foreldrene våre fremdeles, akkurat det formelle eierskapet var jo ja, formelt, og ikke så stor forskjell ellers. Så gradvis, både før og etter dette, så overtok jo brødrene mine og jeg mer og mer. Og foreldrene våre var med, feilte med på forskjellig vis, lenge etter det. Ja, familieseilas, kort og langt. Vi har jo fått gjort en del morsomme ting med henne, vært i Russland og Svalbard og Afrika og Grønland og mange turer i Skagerrak og Kattegat og Norskysten. Men dere er jo da oppdratt som skøyteseilere, og det vet vi jo at folk som seiler redningsskøyter, det blir en livsstil, det er det de holder på med. Båtene skal holde seg like, og det er spesielle båter, og det er selvfølgelig fantastisk fine båter til tur. Og nå er det dere 3 brødre som eier Christiana sammen? Ja, det stemmer. Vi er 3 brødre, og driver henne jo sammen med familiene våre. Med våre barn og koner. Vi er også veldig glad med det at vi er flere, da. Det er jo et skikkelig fartøy som krever sitt, så det at vi kan dele på både vedlikehold og kostnader og også bruk. Dette gjør at den blir brukt veldig mye. Det er en ordning vi er veldig, veldig glad for. Men en sånn båt som nå har eksistert i faktisk 183 år, er det vel? Den kan eksistere 183 år til, den? Ja, det kan faktisk det, så lenge man gjør de... Det er klart at det blir jo mindre og mindre av treverket fra 1895. Men så lenge man liksom bytter ut det som trengs, sånn gradvis, så regner man jo at det fremdeles er samme båten. Selv om ja, på Christianias del nå, så er ikke den avariet og denne runden og reparasjonen, det er jo ikke den... Den har vært gjennom mange, mange restaureringer og reparasjoner før, selvfølgelig. Så det er fremdeles originalt treverk ombord, men ikke så veldig mye lenger. Dere må vel ha lært en del om båten av dette avariet og hva som var årsaken til det, og slik at dere kan unngå lignende ting i fremtiden? Ja, det får vi jo håpe, og vi mener jo det. Og absolutt, vi fikk en veldig, veldig god sjanse til å grave ned i de innerste mørke krokene og vet veldig enda bedre enn før det om tilstanden på hele båten. Og båtlivet er jo trygt og godt. Samtidig så er det jo alltid muligheter for at et eller annet skjer i en eller annen variant. Holder man på lenge og gjør mange seilaser, så er det jo alltid en mulighet for at før eller siden kan et eller annet skje. Men det er jo en av utfordringene og gledene med seillivet. Man har jo hørt om lignende historier med andre tilsvarende båter, altså Vivern, som er en 60-foter som nå tilhører Stavanger museum. Den gikk jo ned i Østersjøen for noen år siden under 12 Ships Race, og det var vel samme årsak? En lignende, men ikke helt samme. Det var ikke rett under masten, så vidt jeg vet. Skaden på Vivern hadde med å gjøre med overgangen mellom stevnen og kjølen, så vidt jeg husker. Så en god del lignende ting, men ikke, teknisk sett ikke helt det samme. Hva er planene for fremtidige tokter med Christiana nå, da?
Ja, nå for kommende sommer hovedprosjektet å seile Solskipsreis, den første etappen, som fra Aalborg i Danmark og ut i Nordsjøen, rundt noen ting der, og så tilbake inn til Fredrikstad. Sammen med noen av barna våre som ungdomsmannskap ombord. Konkluderer med at en slik skøyte, det et kulturminne som trengs å vernes om. Ja, absolutt. Norsk sjøfartshistorie og disse koordinasje- og redningsskøytene spesielt er jo viktige, ja, viktige kulturhistoriske gjenstander. Og den, ja, det å være med på å vedlikeholde og formidle den historien, synes jo er flott, og som jeg veldig, veldig, veldig glad for. I tillegg til at disse båtene også nå 100 pluss år etter, så det jo fremdeles fine og praktiske, veldig praktiske båter. Med det så takker jeg deg for en spennende samtale om en ganske dramatisk og den gangen veldig uvanlig og omfangsrik redningsaksjon for en lystbåt, og ønsker lykke til med fremtidige tokter med Christiania.